Jente Ode med sånne ting, og de er fra Norge, og de er kjent i hele utlandet. Og hva var det? Yes! Og her, her laster vi ned og tørker kjøtt og alt mulig, og vi har alle gårder i Norge. Hvis det stekker, og der stopper. Det stopper, yes. Og dette her er noe vi ser på veggene. Vi kan sette det stedet der, men det er en litt nyere variant. TV? Nei, og vi viser det ofte når vi har fester, så viser vi fra fester. Og da viser vi... Fysbilder? Ja! Og dette her er hva jeg trenger i dag, fordi at dere vet at jeg har litt vondt i halsen, og det trenger jeg hva? Antibiotika! Nei, jeg trenger... Halskabett! Nei, men... Kampastin! Nei, men brotts! Vi går til legen, så får vi vap, apoteket, så får vi vap. Resept! Vi får vap. Medisin! Medisin, takk! Og det er mye tuffer her. Og så, når på høsten, så gjør det hva, og da flyr hår. Da flyr hår i hår i veggen mellom. Nå blir det mye tuffer for meg også. Nei, det gjør hva. Og så står vi, og det er Nora. Hvor er vi? Og den gjør hva? Stilt kuling! Den, og den, der er man sier. Nei! Blåser! Blåser! Er du gæren? Ja. Kan jeg si pass, nesten? Jeg må gjøre dette ordet her. Si det! Hvis man er... Åh, nå ble det ned for meg. Overgangsalder! Nei, og man er... Enten så er man en demokrat, eller så er man en republikaner. Eller uavhengig. Ikke på høyre siden, så er det bra. Og da er man... Vent, er det en kommunist? Sosialist? Ja! Åh, ja. Dette her er jeg veldig ofte vært for nordmenn, fordi at jeg snakker engelsk ganske bra, og da er jeg en hva for å hjelpe dem å forstå norsk. Tolk! Ja, tolk! Det er veldig bra.